Hei, kjære venner, og velkommen til YouTube-kanalen og undervisningskanalen Jesus Corner til nok en sending i Jesu navn. Amen. Jeg sender på havet, på en liten lugar, og jeg håper lyden blir sånn noenlunde grei. Jeg har ikke så mye bra utstyr å sende med, men vi bruker det vi har i Jesu navn. Hjertet brenner. Jeg har et budskap som skal ut, et budskap som er viktig for Kristi legeme i den tiden som vi lever i nå. For vi lever i vanskelige tider, kjære venner. Krefter, vi ser krefter som sniker seg inn i menighetene, og som forsøker å så vantroens såkorn ut i hjertets åker hos mange troende der ute. Og jeg tror også det er derfor jeg har fått dette budskapet lagt på hjertet. Jeg tror også det er derfor at hjertet mitt brenner slik. At dette er viktig. Dette er et viktig budskap som Gud ønsker å ha ut til dere der ute, kjære venner. Det kan være at du allerede har innsikt i de tingene som jeg nå skal tale rundt. Men halleluja. Jeg får høre lydig, og jeg taler ut det jeg kjenner som ligger på åndens hjerte i dag. I Jesu navn. Amen. Bønnesvar heter denne talen. For mange mennesker opplever jo å kanskje ikke få bønnesvar i livet sitt. Jeg skal starte denne talen her før jeg går inn for å legge et fundament i ordet. Og jeg vil lese ifra 5. Mosebok i Jesu navn. Halleluja. Takk deg, himmelske far, i Jesu navn, for at du viser oss veien, Fader. At du viser oss din sannhet i ordet, Herre. 5. Mosebok, kapittel 10. Og her viser Herren Gud oss litt av sin rettferdighet i disse få ordene som han sier her i vers 17. 5. Mosebok, vers 10, vers 17. I Jesu navn. Amen. For Herren deres Gud er gudenes Gud og herrenes Herre. Den store Gud, mektig og fryktinngytende, som ikke gjør forskjell på folk, og ikke tar imot bestikkelse. Så det er spørsmålet i starten på denne talen her, som jeg også skrev innledningsvis før talen. Hvis du mangler bønnesvar eller helbredelse, har da Gud skylden? Eller kan det tenkes at det du har lært og hørt ikke er riktig? For hvorfor skulle Gud gjøre forskjell på deg, meg eller noen andre, når Bibelen tydelig lærer og sier at Gud gjør ikke forskjell på noen? Det står også i Nytestamentet. Paulus utla det samme når han sa, ut fra det gamle skriften, gamle testamentet, at Gud gjør ikke forskjell på noen. Hvorfor skulle da en person få bønnesvar, men ikke du eller jeg? Og hvorfor skulle en bli helbredet, men ikke du eller jeg? Har da Gud plutselig stikk imot seg selv begynt å gjøre forskjell på mennesker? Er da noen mindre verdt enn andre for Gud? Stikk imot hva Gud selv sier. Kjære venn, langt derifra. Gud er den samme, og han gjør ingen forskjell på mennesker. Rettens grunnvoller, hans ord, det står evig fast, og hans arm, halleluja, den er rukket ut til tegn og til under, til alle som vil tro på hans navn. Men det er hvordan vi hører som avgjør hele forskjellen. For Guds ord lærer oss, troen kommer av hørelsen. Jeg vil starte her i denne talen, og jeg starter med å lese fra skriften. Og jeg skal lese Jesu egne ord, bare så vi bygger et fundament i Guds ord. Dette budskapet som jeg nå skal gjengi. Og jeg vil slå opp i Lukas evangelium, kapittel 8, i Jesu navn. Så lar vi det bli en start. I Lukas evangelium, kapittel 8, i Jesu navn. Himmelske far, vi ber deg i Jesu navn, Fader,
om at du må gi oss hjertets opplatte øyne, så vi kan se, Herre, så vi kan se de velsignelser du har gitt i ditt ord, Herre, så vi kan se hvor rik vi er på herlighet i den arv som vi har fått i Jesus Kristus. Himmelske Far, vi ber i Jesu navn, Fader, at du må berøre menneskehjertet der ute, Herre, så ordet kan bli dem til nytte, Herre. Herre, så ordet kan smelte sammen med troen i deres hjerte. I Jesu navn. Amen. Lukas 8, vers 18 skal jeg lese. Og her sa Jesus noen bemerkelsesverdige ord. Se derfor til hvordan dere hører. For hver den som har, han skal få mer. Hver den som ikke har, han skal bli fratatt selv det han synes å ha. Her kommer troen inn. Den troen som forløser Guds kraft i Kristus Jesus. For det er troen Jesus snakker om her. For den som tror, han skal få mer. Og den som ikke tror, han skal bli fratatt selv det han synes å ha. Men for å tro, så må vi høre. Og vi må høre troens ord, i troens sanne ånd, ifra Gud i Kristus. Romerbrevet 10, 17 sier jo, så kommer da troen av det en hører, og det en hører kommer ved Guds ord. Og det er så mange mennesker som mister Guds velsignelser i dag, nettopp på grunn av det de hører. For det de hører, det skaper enten en tro i hjertet deres, eller så skaper det en vantro. Og her, venner, her er en liten surdeig nok. Ja, et lite frø av tvil. For det lille frøet av tvil, det slår rot i hjertets åker. Og her inne så begynner det å spire. Dette er ugresset som blir sådd i hjertets åker, som Bibelen taler om. Det som fienden planter, bedre, og det stjeler den forløsende troen ifra våre liv. Det lille frøet av tvil, det er nok til å stjele det Gud ønsker å gi deg, for det forstyrrer mottakeren i ditt liv, som er ved troen inne i ditt hjerte. Halleluja. Litt tvil i budskapet, eller fra den som deler budskapet, litt tvil i hans hjerte, så syrner det fort hele deigen med tvil. Og resultatet blir, som Bibelen sier, eller som Jesus sa, den som har, skal bli fratatt selv det han synes å ha. Derfor så er det så viktig. Vi må se til, venner, hvordan vi hører. Vi mennesker, vi er så fastbundet i det vi har lært. For det vi har lært, det er det som er det riktige for de fleste av oss, mener vi selv da. Og det er i våre egne øyne. Ja, selv om det gjerne ikke er helt riktig, da også etter Bibelens sanne grunnvoller, når vi går i ordet og studerer, så kjøres mennesker fast i sine egne lærer. Og utifra det vi har lært, så er alt det andre jeg kommer med. Det er det gale, mener vi så ofte selv. Ja, en dag når noe ikke virker inn i livet vårt, så tviholder vi fast på det vi har lært. Det er det riktige, selv om det gjerne er feil. Gamle doktriner og lærer, gamle skjulte tradisjoner og menighetsgjerninger, som er baket inn i og skjult inne i lærer som høres så fromme og fine ut. Venner, vi blir så ofte et produkt av vår egen oppvekst og våre egne lærer, og vi låser oss fast i ideer og tankemønster, tankerekker, og slik stjeles kraften ifra våre liv. Den kraften Gud ønsker å forløse ved troen inn i våre hjerter. Halleluja! Priset være Herrens navn. Ta til dømmes en muslim. Han vil alltid mene at hans vei er riktig i Koranen, og den kristnes vei, den er gal. Samme hva du eller jeg forteller ham. Det samme kan du også si med om en hindu, eller om det er en buddhist. Han vil søke sin vei etter det han har lært,
til et nirvana av et eller annet slag, fordi han er et produkt av sin egen lære og av sin egen oppvekst. Dette vet vår fiende Satan, og han bruker det for alt det er verdt, for å holde mennesker bundet fast, og for å holde dem tilbake ifra troens vei, den som går gjennom Jesus. Gjennom århundrene så har denne fallende onde engel ført kriget mot Gud og mot menneskene. Han har forført menneskeheten ved å villede dem, forføre dem og utnyttet deres søken til en guddom. Alle mennesker har en søken til et eller annet, for mennesket har fått en ånd fra Gud som lengter etter Gud. Menneskene har behov for Gud, og dette har djevelen brukt for å føre dem inn i en mengde med religioner og masse forvirring. For slik å binde mennesket fast i det som kalles religion, men også til religiøse aktiviteter, gjerninger og i bedrag. Og i alt dette så klarer ikke menneskene å se at Gud og Herren Jesus, det er en relasjon og ikke en religion. Slik bindes mennesket i dag fast i Satans løgner. Ja, slik får onde, forførende ånder og demoner inngang inn i menneskets liv gjennom deres religioner. Venner, la meg fortelle en ting før jeg går videre her nå, i Jesu navn. Vet du hva problemet er med å være bedratt? Det er at den ikke vet at den er bedratt. Skjulte innbakte tradisjoner, religiøse tankesett, også en falsk ydmykhet, og sterke meninger også ifra sterke, dominerende personligheter. Det bidrar gjerne til bedrag. Hvis Satan skal ødelegge en menighet eller mennesker, så bruker han gjerne intense mennesker med et stort behov for å realisere seg selv. Gjerne slike som albuer seg frem og overkjører andre, og de dekker det bak ordet kjærlighet. Mennesker med sterke personligheter. Og de kaller det til og med for nådegaver, det som er i kjødet i disse menneskene. Men de har ingen livsforvandlende kraft med seg i sitt liv. Og slik kan vi avsløre det, for på frukten som skal treet kjennes, sa Jesus. Og de lærer så mange forførere kommer i dag. Det er slike som forvrenger skriften. Ta til dømmes helbredelse. Da kan det være slike ord som at Gud helbreder ikke i dag. Det er ikke slik Guds ord mener når det kommer til helbredelse. Og her kommer også ordet inn, som slangen Satan sa det, i Edens hage, i begynnelsen av menneskenes vei. Når menneskene syndet og falt ifra Gud, her sa djevelen disse ordene, og han sa, har Gud virkelig sagt? Og disse menneskene da, de fortsetter i den samme ordlyden, og så legger de gjerne til, har Gud virkelig ment? Eller de kan si, Gud har ikke ment det slik i sitt ord. Alt for å stjele velsignelse fra Gud ut av ditt liv. Slike ting sier de, selv om Guds ord er enkelt, det er tydelig, og det er klart. Selv om Guds ord sier at Gud har ikke forandret seg, heller ikke Herren Jesus. Han er den samme i går og i dag og til evig tid. Og de samme gjerninger gjør han i dag. Ja, Jesus sa at vi endog skal gjøre større gjerninger enn han, for han går til sin far. Men de sier dette, for de ikke kjenner ham, den høyeste Gud og hans ånd. Og kraften ifra Gud, den er ikke virksom inni deres liv. Derfor sier de dette. Derfor eksponeres deres sjeler også for løgnens mørke ånd. En løgn som de bringer videre til andre sjeler der ute, ut av deres lærer. Disse som trenger seg inn i lærer i skriften, i ting som den hellige ånd aldri har satt dem til å utføre.
Slik blir de forførere, og det mer alvorlig enn hva mange tror. Jesus sa om forførelse noen ord, og han sa at det er umulig at ikke forførelser må komme. Men ved det menneske den kommer med, det vil være bedre for ham om en kvernstein ble hengt rundt halsen hans, og han ble kastet i havet, enn at han skulle forføre en av disse små. Lukas evangelium, kapittel 17, og vers 1-2. Dere vet, det er et meget stort alvor å fremføre læren i Guds ord, for vi skal alle stå til ansvar for det vi lærer. For trekker en noe ifra, eller legger noe til, så skal alle plagene i denne boken ramme en selv. Så vi må sørge for at det er et sant, og at det er et helt troens evangelium vi forkynner, til Guds ære ved den Herre Jesus Kristus. Vet dere, der Jesus er, halleluja, der forvandles mennesker for alltid. En berøring av Herren, av Mesteren, det er nok. Bare et lite øyeblikk i hans nærvær, og du blir aldri den samme personen igjen. For kraften og Guds velsignelser, de følger Jesus. I ham har vi alt, for han er arvingen til alle ting. Og vi er arvinger med ham, for vi er forliket med Gud i ham. Der Jesus er det legedom, og der er det liv. For hos ham alene er veien, sannheten og livet. Halleluja. Og i hans lys så ser vi lys. Uten Jesus så kan vi ikke gjøre noen ting. Uten Jesus, og uten at Jesus kjenner oss, og vi kjenner ham, da har vi ingenting. Halleluja. Jesus sa, i Johannes oppenbaring, kapittel 3, vers 5, så sa Jesus, den som seirer, sa han, skal bli kledd i hvite klær. Og jeg skal slett ikke stryke navnet hans ut av livets bok. Men jeg skal bekjenne hans navn for min far og hans engler. Ja, vi skal kjenne ham. Og den som tror på ham, som Jesus sa, ifra hans indre, skal det renne strømmer av levende vann. Og disse strømmer av levende vann, det er en betegnelse på den hellige ånd i oss. Og den som kjenner ånden, ja, den vet også dybdene i Gud, og hva Guds vilje er i hans ord. Der ånden og Jesus er, der forvandles mennesker for alltid. Og vi skal virkelig se på disse fruktene, på disse fruktene av ånden, disse fruktene av livet, disse fruktene av kraften, denne forvandlende kraften som finnes i Gud. For hvis fruktene, venner, ikke er at en mennesker får en livsforvandlende berøring av Gud, i en kurs hvor en vokser i kjennskap og i kunnskap til Gud, i en full frihet i den hellige ånd. Hvis dette ikke skjer, da er det grunn til å stoppe opp og granske både skriften i ordet og ånden bak det som skjer, og ikke minst være i bønn. Gud binder aldri mennesker til et annet menneske eller til en tjenestegave. Og han gir oss ikke i den forstand som mange tror åndelige fedre av mange slag. For det er en som er vår far, og det er Faderen. Og han setter mennesker fri i Kristus, så de kan ha samfunn med ham, fellesskap med ham i kjærlighet, slik at de kan kommunisere med ham personlig på et dypt plan. Slik du gjør med en god far. Og Jesus advarte oss og sa, kall ikke noen på jorden deres far, for en er deres far, han som er i himmelen. Dette sa Jesus i Matteus 23:9. Gud, han binder aldri mennesker til en organisasjon eller til et menighetsbygg. For dere vet, venner, at
er vi Kristi legeme. Vi er alle menigheten. For vi er alle lemmer på Kristi legeme. Og vi er frie i Herren. Vi, våre kropper, står det. Den er et tempel for en hellig ånd. Så la ingen ta denne din frihet ifra deg. Paulus sa i Galaterbrevet kapittel 5, vers 1, «Stå derfor fast i din frihet Kristus har frigjort oss til, og la dere ikke nok en gang binde under trelldommens åk.» Så vi skal virkelig se til hvordan vi hører. Det vi skal se på er, hva ligger i kjølvannet til læren fra disse som gjerne da lærer andre i ordet? Forkynner de et helt evangelie, slik de første kristne gjorde i apostelens gjerninger? Praktiserer de dette evangeliet? Og praktiserer de Jesu ord, og ikke minst misjonsbefalingen? Hvor Jesus sa i Markus kapittel 16, halleluja, jeg skal slå opp, Markus kapittel 16. Her sa Jesus, i misjonsbefalingen, priser for Herrens navn. Halleluja, priser deg, Herre. Takker deg, Herre. Jesu navn. Markus kapittel 16, vers 15-18. Så sa Jesus disse ord. Markus kapittel 16. Der var det, i Jesu navn. Amen. Og her sa Jesus i vers 15-18. Han sa til dem, gå ut i all verden og forkynn evangeliet for hele skapningen. Den som tror og blir døpt skal bli frelst, men den som ikke tror skal bli fordømt. Disse tegn skal følge dem som tror. I mitt navn skal de drive ut demoner. De skal tale med nye tunger. De skal ta opp slanger, og hvis de drikker noe dødelig, skal det slett ikke skade dem. De skal legge hendene på de syke, og de skal bli friske. Halleluja. Full helbredelse for mennesket er Guds vilje for oss. Og dette er også en av fruktene i en sann nytestamentlig tro. Blir mennesker helbredet, satt fri fra synden, slik at de lever i hellighet og kjærlighet til Gud, og blir døpt i åndens kraft, så de taler i nye tunger innenfor Gud Fader. For venner, dette er frukten av en rett lære i en rett ånd, og den skal være synbar i menneskers liv. For Guds rike består ikke bare i en mengde med ord, men det består i kraft. Og uten kraften så kan man være sikker på et bedrag i en eller annen plass, eller at det er noe som mangler i læren underveis, eller at man har mistet noe i troens undervisning underveis. I en sann og en sunn lære, så lever vi i ordet for å bygge en tro og en tillit til Gud, slik at vi kan istandsettes til å kunne motta fra Gud det som er hans vilje for oss. Alle mottar ikke med en gang alt det Gud vil gi oss. Men når vi vokser opp til ham, Jesus, som er troens opphavsmann og fullender, så viser ånden og ordet oss Guds vilje. Og her istandsettes vi til å kunne motta det Jesus allerede har gjort klart for oss. For det er ikke det at vi er perfekte, noen av oss, for vi ser stykkevis og delt, og vi skal ikke dømme hverandre. Det er ikke det jeg er ute etter. Men læren i troen, kjære venner, den er så mye viktigere enn mange tror. Slik at vi kan være med på det Gud gjør i tiden. Noen sier at mange ligger skadeskutt av en feilaktig helbredelsesforkynnelse. La meg si, vel å merke så kan noe av det være sant. Men å forkynne at Gud vil helbrede, og si det er en feilaktig helbredelsesforkynnelse, jeg kan fortelle deg, det er en løgn. En løgn slik Satan former den, for å skape enda mer vantro inn i Kristi legeme, enda mer vantro til Guds ord. Djevelen peker på det som ikke har virket,
utifra en feil hørelse av ordet, og utifra en tro som ikke er smeltet sammen med en tro i hjertet. For sannheten er, det ligger mennesker skadeskutt av vantro forkynnelse der ute, fordi de trodde det de hørte, men det de hørte var ikke den hele og fulle sannheten i Guds ord. Den sannheten som setter fri, og som helbreder ifra sykdom, og som gjør at våre bønner blir hørt av far i himmelen. Ta fariserene på Jesu tid. De var sin tids skriftlærde, og de mente at det de hadde, det var det som var det riktige, til tross for at Jesus demonstrerte Guds kraft like foran deres øyne. De skulle til og med ha det til at Jesus utførte sine gjerninger, og at han drev ut demoner gjennom demonens hersker Belzebub. Ja, responsen de skriftlærde ga til Jesus var, han er besatt av en demon, sa de. Disse menneskene, de satt fast i det gamle. De klarte ikke å tilpasse seg det nye som Gud gjorde i tiden. De hadde sine ritualer og sine innøvde tradisjoner. De trodde de tjente Gud gjennom skriftene, og de levde etter bokstavens døde vesen, under lovens harde bokstav, og ikke etter åndens sanne vesen, som er av troen. For de kjente hverken ånden, troens ord, eller Gud Fader i sine mørke sjeler, og de var fastlåste. For de hadde, eller det de hadde, det var det riktige. Det de hadde, og det Jesus hadde, det var det gale, mente de. Og tenk dere dette. Hvem demonstrerte Guds kraft som Jesus? Ingen før ham eller etter ham, men allikevel i sin respektløshet for de høye, og i sitt hovmod så gikk de imot ham. Fordi det budskapet Jesus kom med, det gikk utenom deres egen ære i menneskers øyne, og deres egen lære. For selve kraften som virket i Jesus, den tilsidesatte de skriftlærde i andre menneskers øyne. Og her steg Satan inn i deres hjerter med misunnelse. Ja, med en demonisk misunnelse. Som også Jakob sier i Jakobs brev 3:14-16. La meg bare ta med det så bildet vi bygger på blir riktig. Her står det i Jesu navn. Halleluja. Priset være Herrens navn. Jakobs brev, kapittel 3, vers 14-16. Hvis dere er bitter misunnelse og selvhevdelse i hjertet, så ros dere ikke av slikt, og lyv ikke mot sannheten. Slik visdom kommer ikke ovenfra, men er jordisk og sanselig og demonisk. For hvor det er misunnelse og selvhevdelse, er det også forvirring og all slags ond gjerning. Og slik er det ofte i dag også, i menighetene, skjult misunnelse, som dekkes over av religiøse gjerninger, som en unnskyldning for sine gjerninger, i mennesker som da ikke holder prøve med sin egen tro. Men der, på Jesus sin tid, der sto denne tids skriftlære, med en tolkning av skriften. Men det de hadde, det var uten kjærlighet og barmhjertighet. Det var uten Gud. De hadde kun en bokstav. Disse søkte heller ikke Guds ære eller hans vei av kjærligheten. Disse søkte sin egen ære. De søkte å være likt og sett opp til av mennesker. Men en ære som var den eneste sanne Gud, den søkte de ikke etter. Jesus sa, hvordan kan dere tro, dere som tar ære fra hverandre, og den æren som kom fra den eneste Gud, søker dere ikke. Johannes, evangelium 5:44. Slik vil også tiden for Jesus kommer være. Når Gud gjør noe nytt, så vil mange mennesker sitte fast i det gamle mønstret. Ja, ikke bare sitte fast, men de vil også gå imot det nye Gud gjør. De vil holde fast på menneskers lærer, og kalle den en vei til Gud.
fordi de ikke har sin tillit til Gud og hans ord. Og de begynner å blande verdens lærdommer inn i Guds ords lære. De begynner å trekke fra ting. Og de klarer ikke å se hva ånden gjør i tiden. Selv om da Gud demonstrerer sin kraft like foran deres øyne. Selv om Gud gir dem troens sanne, klare budskap, gjerne fra tjenere av Herren, så vil det gamle religiøse tankesettet og glansbilder ifra fordumsdager holde mange tilbake, fordi det er et produkt av sin tid å lære. Slik mister de åndens flyt i tiden. Når Gud demonstrerer sin kraft ved troen på Jesus, så sier de: han er besatt. Han er av djevelen. Han er en falsk profet. Som om djevelen skulle ha mer kraft enn Gud. Og ikke bare holder de Guds rike tilbake for seg selv i sitt eget liv, men de holder også Guds rike tilbake for andre mennesker. Se derfor til hvordan dere hører, for hver en som har, han skal få mer. Hver en som ikke har, han skal bli fratatt selv det han synes å ha. Når djevelen kommer med sine løgner, så forvrenger han gjerne Guds ord. Han lager en løgn for å sette ordets innhold og kontekst i tvil. Og her, til denne løgnen, så bruker han mennesker til å fremføre og utføre sin løgn. Og det angrepet blir rettet imot, det er da gjerne tolkninger av selve ordet. Vi skal vite at teksten, selve teksten i Guds ord, den er egentlig ganske enkel i sin sannhet og i sin utførelse. Så enkel at et barn skal kunne lese og handle på den, uten å fare vill. Om Guds ånd får lede oss. Nå er det selvfølgelig dypere ting i ordet og i troens lære, som vi trenger å få åpenbaring om i hjertet. Men selve ordet, det er enkelt, det er levende, og det er virkekraftig i ånden. Ja, Satans planer, det er å plukke troens kraft og Guds ords kraft ut av sin egen sammenheng, slik at ord ikke virker med kraft inn i menneskers liv. Han prøver å gjøre om ordet til halmstrå ved å skape tvil til ordets innhold. I profeten Jeremia så sier Jeremia i kapittel 23, vers 28-29. Her sier Jeremia: den profeten som har en drøm, får fortelle en drøm. Men den som har mitt ord, skal tale mitt ord i sannhet. Hva har halmstrået med veten å gjøre, sier Herren. Er ikke mitt ord som ild, sier Herren, og lik en hammer som knuser klippen i småbiter. Vi må ikke glemme at Guds ord, det er kraft. Vi skal heller ikke glemme at Guds ord og det Jesus lærer oss i vår tid, det skal være preget av samme kraft som når han selv gikk på jorden. Ja, Jesus sier at det er vår tid, den skal være like preget av samme mirakler og mirakelgjørende kraft som det var på Jesu tid, når han selv gikk på jorden. Vet dere, noen skal ha det til at Jesus demonstrerte Guds kraft kun på sin tid, spesielt. Og så sier de at det var bare på beviset at han var Guds sønn, at han demonstrerte kraften ifra Gud. Men disse mennesker, de taler ikke til ordets sannhet, i en sann ånd som er av Gud. For hva er det mesteren selv sier om vår tid, hvor han hentyder til tiden da etter hans død på korset? Og Jesus, han er helt tydelig og klar med dette. Han sier i Johannes kapittel 14, halleluja, priset være Herrens hellige navn, Jesu navn, halleluja. Johannes kapittel 14, og jeg leser vers 12-14. Bønnesvaret: sannelig, sannelig, sier dere, den som tror på meg, han skal også gjøre de gjerningene jeg gjør. Han skal gjøre større gjerninger enn disse, for jeg går til far,
Hva som helst dere ber om i mitt navn, det skal jeg gjøre, så far skal bli herliggjort i sønnen. Dersom dere ber om noe i mitt navn, så skal jeg gjøre det. Så til deg der ute, som søker ditt mirakel fra Gud i kveld, som venter på ditt bønnesvar, hold ut i din søken, i tro, og vit at Gud er for deg. Han gjør ingen forskjell på deg eller på noen andre. Jesus kom for å gjøre ende på Satans gjerninger og løgner. Han kom med legedom til deg, til både din kropp og din sjel. Og i ham har alle Guds løfter fått sitt ja og sitt amen. Hvor står du i dag? Hvordan hører du? Forløser det du hører i Guds kraft inn i ditt liv? Og forvandler det du hører deg som person, ikke minst? Blir du fylt av en tro av det du hører? Blir du fylt av Guds fred og kjærlighet av det du hører? Slik at du vokser i hellighet og kjennskap til Gud? Kjenner du Gud og Kristus i deg? Svarer han på dine bønner? Eller er himmelen stengt over ditt hode? Når du kommer inn for Gud Fader, kjære venn, og hans trone, da skal vi kunne kjenne hans nærvær og hans fellesskap med oss. Dette er normalen i et sant liv med Gud. Det skal være normalen i troen på Jesus. Vi skal spørre oss om dette. Består vi prøven? Og vi skal holde prøve med oss selv, på vår tro. Paulus sa i 2. Korinterbrev, kapittel 13, vers 5. Her sier Paulus noen bemerkelsesverdige ord. Ransak dere selv om dere er i troen. Prøv dere selv. Kjenner dere ikke dere selv at Jesus Kristus er i dere? Det måtte da være at dere ikke består prøven. Alt starter i Jesus. Han er vår forløsning i troen på ham og hans navn. I ham har vi styrke. Og i ham har vi alle fått Guds løfter oppfylt av troen. Hvis du tror på Jesus og det Jesus gjorde på korset, hvis du tror på forsoningen og hva Jesus gjorde for oss når han forliket oss med Gud i seg selv, gjennom seg selv, ja, hvis du tror, forstår det og ser det, da vet du i ditt hjerte at han ble såret på våre lovbrudd. Han ble knust for våre synder. Straffen rammet ham for at vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi fått legedom. Jesaja 53,5. Ja, Peter sa, han, Jesus, som selv bar våre synder på sin egen kropp opp på treet, for at vi døde fra syndene, skulle leve for rettferdigheten. Ved hans sår ble dere helbredet. 1. Peter 2,24. Men det er mange som ikke får, for det budskapet de har hørt og tatt til seg, det er feil. Og slik får de ingen forløsning av det Gud allerede har gjort i Kristus inn i sine liv. Fordi de ikke ser det, og når de ikke ser det med sin hjertes øyne, så kan de heller ikke tro det. Og når de ikke tror det, så kan de ikke få det de egentlig allerede har fått i Jesus Kristus. Ja, det står dette, at det ordet, selve Guds ordet, det ble det til ingen nytte. Fordi at ordet smeltet ikke sammen med troen i deres hjerter. Guds ord og Guds løfter, det ble dem til ingen nytte. For de så ikke med sin hjertes øyne det verk Gud har gjort for dem på korset i sin sønn Jesus. Venner, se derfor til hvordan dere hører. For hver en som har, han skal få mer. Hver en som ikke har, han skal bli fratatt selv det han synes å ha. Gud ønsker å svare deg på dine bønner. Ja, det er hans vilje for sine barn å svare på våre bønner, sier Guds ord. Da snakker jeg ikke om bønner for å tilfredsstille vårt eget kjøtt, eller vår menneskelige natur og vårt ego. For det finnes bønner Gud ikke svarer på. Bønner i grådighet og egoisme. Gud gir oss ikke ting for at vi skal ødsle det bort i grådighet og i våre lyster. Men
Han ønsker i sannhet å velsigne oss med de gode ting i livet. Ja, Jesus tilveiebrakte alle velsignelser for oss på korset. Og vet dere, Bibelen lærer oss. Gud hører oss alltid, uansett hva vi ber om. Og han er velsignelse. Halleluja. I 1. Johannes brev 5, vers 14-15, så står det: Dette er den frimodige tillit vi har til ham. At om vi ber om noe etter hans vilje, så hører han oss. Hvis vi vet at han hører oss, uansett hva vi ber om, så vet vi også at vi har fått oppfylt de bønnene vi har bedt til ham. Og her er sannheten. Vi har allerede fått oppfylt det vi ber om. I den stund du bestemte deg for å be, så oppfylte Gud dine bønner i Jesus Kristus. Men om ditt hjerte er i stand til å motta det, det er noe annet. Men vi har allerede fått oppfylt våre bønner i ham. Jesus gav oss Guds velsignelser med sitt eget blod på korset. Vi ble forliket med Gud i Jesus Kristus. Og vi er nå i dag i en evig blodpakt med Gud i Kristus. En pakt Gud aldri bryter. Og vi er trygge i denne pakten. Men mange, de vet ikke hva en blodpakt er, eller hva det innebærer. Den er stor, og den er altomfattende. Og en blodpakt, den forener to liv til ett. Den forener til enhet. Alle dine fiender, det blir den andres fiender. Alt det den andre har, det er også ditt. Alle goder den andre har, det er også dine goder. Vet dere, Jesus oppfylte hele loven på seg selv, på korset. Og han ble legemlig arving til alle de velsignelser som var under loven, til den som kunne holde loven. Jesus holdt det alt sammen. Han ble arving til den eneste som da kunne holde hvert et bud. Og i vår forlikelse og vår blodpakt med Gud i Jesus Kristus, vår Herre, så er vi arvinger til de samme velsignelser som Jesus oppnådde på korset, fordi vi har forliket med ham, og i hans blod har vi en evig pakt med Gud. Dette inkluderer legedom fra sykdom. Det inkluderer favør i alt det du gjør og foretar deg i livet. Det inkluderer alle Guds velsignelser. Hvis det vi hører er rett, og det vi tar imot, er troen på det Jesus har gjort for oss i forsoningen på korset, og hvis du ser det med din hjertes øyne, så vil du ved troen kunne motta Guds velsignelse som ble oss til del i Jesus Kristus, i vår forlikelse med Gud i ham. Forstår du da at det du er forenet med Jesus på korset, i en evig blodpakt med den levende Gud? Forstår du at du er velsignet med all åndelig velsignelse i Jesus Kristus? Fordi du er ett med ham i forlikelsen. Ja, Paulus bekrefter dette når han sier i Efeserbrevet kapittel 1, vers 3, «Lovet være vår Herre Jesu Kristi Gud og Far, altså Faderen. Han har velsignet oss med all åndelig velsignelse i den himmelske verden, i Kristus Jesus.» Du skal ikke bli velsignet en gang der fremme. Det er ikke en tro, kjære venn. Men du skal vite at du er allerede velsignet, og du skal leve og handle på at du er allerede velsignet, og du er levendegjort i Jesus. Du er velsignet, for du er en med ham. Det er umulig at du ikke kan være velsignet når du er i Jesus Kristus. Og ikke bare det, men du har også satt med ham i himmelen. Halleluja! Kan det bli større? Efeserbrevet 2, vers 4-6 sier halleluja. Jeg vil slå opp der, Jesu navn. Efeserbrevet 2, vers 4-6. Der står det: Men Gud er rik på miskunn, og på grunn av sin store kjærlighet som han elsket oss med, gjorde han oss levende sammen med Kristus.
da vi var døde i overtredelsene. Av nåde er dere frelst. Han oppreiste oss sammen med ham, og han satt oss sammen med ham i den himmelske verden, i Kristus Jesus. Denne blodpakt sier, alt ditt er mitt. Alt mitt er ditt. For vi er en ånd med ham. I ham, i Jesus, finnes det ingen sykdom. For han bar det på seg selv og på korset. Han tok alt på seg, for meg og for deg, kjære venn. Der hang han på korset, for vår skyld. Halleluja. La oss lese litt. Jesaja 53. I Jesu navn. Takker deg, Far i himmelen, for at du opplyser våre hjerter i sannheten. I Jesu navn. Jesaja 53. Og jeg leser vers 1-6. Her står det. I Jesu navn. Hvem trodde det budskapet vi hørte? For hvem ble Herrens arm åpenbart? Han skjøt opp som en spire for hans ansikt, som et rotskudd av tørr jord. Han hadde ingen vakker skikkelse, ingen herlighet vi kunne se på, ikke et utseende vi kunne glede oss over. Han var foraktet og forkastet av mennesker. En smertens mann, vel kjent med sykdom. Folk skjulte sitt ansikt for ham. Han var foraktet, og vi regnet ham for ingenting. Sannelig, det var våre sykdommer han tok på seg. Altså våre sykdommer han tok på seg. Det var våre smerter han bar. Mens vi regnet ham som rammet, slått av Gud og gjort elendig. Men han ble såret for våre lovbrudd. Han ble knust for våre synder. Straffen rammet ham for at vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi fått legedom. Vi får alle vilt som sauer. Vi venter oss hver til sin vei. Misgjerningen vi alle var skyld i, la Herren på ham. Og utifra denne mektige budskap og denne herlige erklæring, så ser vi i dag også hvordan Satan gjennom vantro mennesker kommer inn for å forvrenge Guds ord, for å forkynne et annet evangelium om helbredelse. For slik stjeler håpet og troen ifra mennesker. De forvrenger skriften, som om dette ikke var meningen Gud hadde om helbredelse. Disse, de forstår ikke blodpakten på korset, hvor vi er forenet med Gud i Jesus Kristus. Hvor det han har gjort for oss er vårt i forsoningen. Og disse mennesker, de kunne like godt sagt at det er synd og sykdom i himmelen, og at det verket Jesus gjorde med sitt blod og sin kropp for vår frelse, det er ikke godt nok. Slik at du ikke skal leve i troens sanne ånd, som forkynner Herrens sannhet i tro. Men mist ikke håpet, kjære venn, og hold fast på Herrens ord i troens sanne ånd, kjære venn, etter Guds løfter og ord. Paulus sa at den samme troens ånd som var i Jesus, den bor nå i oss. Og du bekjenner troen din av det håpet Gud har gitt deg i tålmodighet. 2. Korinterbrev, vers 4-13, så sier jo Paulus disse ord. Siden vi har den samme troens ånd, dette er den samme ånd som var i Jesus, siden vi har den samme troens ånd, etter det som er skrevet, jeg trodde, derfor talte jeg, så tror også vi, derfor taler vi. Derfor skal du holde fast ved bekjennelsen av din tro etter Guds løfter. Du er en ånd med Herren, og du er forliket med Gud i ham, i Jesus. Han er vår forlikelse med Gud Fader. 1. Korinterbrev 6,17 bekrefter og sier, men den som er forenet med Herren er en ånd med ham. Men alle er ikke en ånd med Herren, for de ikke tror de ord han sier. Men når ordet blir din sannhet, og det lykter for din fot, da vil Gud også vise deg troen, sanne vei og kraft i Jesus Kristus. For da fester du din tro og din tillit til Gud og Guds ord alene. Gud gir ikke sine barn en orm når de ber ham om brød. Men la oss lese litt mer, så vi bygger på Bibelens grunnvoll det jeg sier. Jesus viste oss hjertet av bønnen, betydningen. Jeg skal slå opp i Matteus evangelium i Jesu navn.
Halleluja. Og jeg skal slå opp i Matteus evangelium kapittel 7. I Jesu navn. Matteus 7, og jeg vil lese fra vers 7 til 11. Her sier Herren: Be, og det skal bli gitt dere. Let, og dere skal finne. Bank på, og det skal bli åpnet for dere. For hver en som ber, han får. Den som leter, han finner. Og den som banker på, skal det bli åpnet for. Eller hvem av dere vil gi sin sønn en stein når han ber om brød? Eller gi ham en slange når han ber om en fisk? Hvis altså dere som er onde, vet å gi gode gaver til deres barn, hvor mye mer skal ikke da deres far i himmelen gi gode gaver til dem som ber ham? Jesus forløste alle Guds velsignelse på seg selv på korset. Han ble arving til alt, også alle de velsignelser som var under loven. Gud er god. Han ønsker å bønnhøre oss. Han ønsker å svare på våre bønner. Og sannheten er, han har svar på våre bønner. I vår forlikelse med ham, med Jesus, har vi nå del i dette. I blodpakten Gud gjorde på korset i Jesus Kristus, har vi nå del i alt det Jesus tilveiebrakte på korset. Og det inkluderer bønnesvar. Ja, vi har del i hans seier på korset. I ham er også alle mørkets makter under våre føtter, totalt overvunnet av Jesus. Og i vår forlikelse med ham, ved hans mektige navn, så må mørket fly. Jesus underla seg alle ting på korset, så alle måtte bøye sine knær på ham, både det som er under jorden og det som er over jorden. Det finnes ingenting som Jesus ikke har seiret over. Og alt dette er oss til del i ham, i den pakten Gud har gjort med oss i Jesus Kristus. Derfor står det i 2. Korinterbrev, vers kapittel 1, vers 18-20. Men Gud er trofast. Vårt ord til dere var ikke både ja og nei. For Guds sønn, Jesus Kristus, som ble forkynt av oss hos dere, av meg, Silvanus og Timoteus, han var ikke ja og nei, men i ham var bare ja. For så mange som Guds løfter er, hør, kjære venner, for så mange som Guds løfter er, i ham er det ja, og i ham er det amen. Gud til ære be oss. Da kan ikke mennesker si at Gud sier nei. Da kan ikke mennesker si at Gud ikke hører bønn, når Guds ord sier han gjør det uten å gjøre forskjell på noen. Da kan ikke mennesker si at Gud ikke vil helbrede, når Guds ord og løfte sier han gjør det. Og hvis de tror Guds ord sier nei, altså hans løfter, da forstår de ganske enkelt ikke hva forsoningen på korset er. Ei heller ikke hva Guds blodpakt i Kristus Jesus innebærer. For Guds ord er så klart på dette, at det er alle, ikke noen eller noen få utvalgte ting, men alle Guds løfter, har Jesus Kristus fått sitt ja og sitt amen. Halleluja! Priset være Herrens navn. Det burde velle opp et halleluja i alle oss, når vi hører og vi ser og vi forstår dette med hjertet. Men hva vi tror, og hva vi kan ta imot, det er noe annet. For det vi hører, det vil også avgjøre hva vi kan tro. For ordet ble det til ingen nytte, for ordet var ikke smeltet sammen med troen i deres hjerte. Derfor, kjære venn, du skal holde fram i det løpet Gud har satt deg til. Du skal ha din tillit og din tro til Gud. Om du ikke ser dine bønnesvar i dag, om du ikke ser fruktene av din tro til Gud, la aldri tvil finne veien inn til ditt hjerte, men stå fast i troens tålmodighet og tillit til Gud i dine bønner, vel vitende om at Gud vil, ja, ikke bare vil, vel vitende om at Gud har hørt deg. Fortsett å søke.
Fortsett å banke på, som Jesus sa. Fortsett å be. Men ved en troens bønn, hvor du bekrefter til Gud i en takksigelse for at han har hørt deg. Derfor sier også Kolosserbrevet, kapittel 4, vers 2, hold fast på og våk i bønn med takksigelse. Det er mange som ikke ser og forstår den biten der. Hold fast på og våk i bønnen med takksigelse. I en bønn med takksigelse, så bekrefter du din tro til Gud. For da sier du, takk Gud for at du har hørt mine bønner. Takk Gud for det du gir oss i Jesu navn. Da våker du i troens takk. Her kommer Jesu ord inn i en troens hemmelighet. Og jeg vil slå opp her igjen. Jeg vil slå opp i Markus 11 i Jesu navn. Halleluja. Priset være Herrens navn. Gud er så god. Takk far for at du viser oss. Takk far for at du åpner våre hjertes øyne så vi kan se her nå, far, i Jesu navn. Amen. Markus 11, vers 22-24. Jesus svarte og sa til dem, ha tro til Gud. For sannelig sier dere, den som sier til dette fjellet, løft deg og kast deg i havet, og ikke tviler i sitt hjerte, men tror at det han sier skal skje, han skal få det som han sier. Derfor sier dere, alt dere ber om, når dere ber, tro at dere mottar det, og det skal bli gitt dere. Men, dette er en oversettelse i Bibelen. Legg merke til siste verset her, hvor Jesus sier, sikter til vers 24, alt dere ber om, når dere ber, tro at dere mottar det, og det skal bli gitt dere. Det blir ikke helt riktig etter oversettelsene her. Tro bare at dere mottar det, som det er noe du skal få og ikke har fått. For vi må se på selve grunnteksten. Dette verset er egentlig ganske viktig og elementært. Og derfor må jeg legge litt mer trykk på det. Selve grunnteksten, den kommer ikke helt tydelig fram her i disse versene. I veldig mange oversettelser som vi har av den norske versjonen. Men jeg ser at 1930-oversettelsen, den er ganske tett opp til grunnteksten. Og den sier det på en annen måte. Den sier, derfor sier jeg eder, alt det dere ber om og begjærer, tro bare at dere har fått det, så skal dere erfares dere. Tro bare at dere har fått det. Kan du da se forskjellen på å tro at du har fått det? Og ikke det at du tror at du skal få det, men har fått. Og at du da virker i dette, i dine bønner, med takk som om du har fått det. Kan du da se forskjellen på å søke Gud og takke ham for at du har fått det du ber om? Kan du da se viktigheten av å våke i din bønn med takksigelse, hvor du da bekrefter din tro og tillit til Gud på at han allerede har hørt dine bønner? Og du våker i denne bønnen til det manifesterer seg inn i den synlige verden, i tålmodigheten av troen. Halleluja! Priset være Herrens hellige navn. Det er en prøvd tro som er kostelig for Gud. For i en bønn av tvil i hjertet, da fortsetter du å be til Gud som om han ikke har hørt deg. Hvor du da håper at han skal høre deg en gang. Du gjentar han inn i bønner som om Gud ikke har hørt deg første gangen. Og noen kaller det å være utholdende i bønn. Men jeg kan heller si at det er mer å være utholdende i en tvil til Gud. Og slik får ikke sine bønner oppfylt hos Gud. Ja, det er helt umulig. Hebreerbrevet 11,6 sier, uten tro er det umulig å være til behag for ham. For den som kommer til Gud må tro at han er til, og at han er en belønner av den som søker ham med iver. Og vi trenger virkelig troens sanne visdom, kjære venner, så vi kan leve i Guds kraft i Jesus Kristus, vår Herre. Så Gud kan virke i oss. Ja, det står, og jeg vil lese litt fra Jakobs brev, hvor Jakob bekrefter viktigheten av en tålmodig og en prøvet tro, hvor vi holder fast på troens sanne vesen,
og på en sånn måte, uten at vi tviler i våre hjerter. Jeg slår opp Jakobs brev i kapittel 1 igjen, og nå skal jeg lese fra 1, og jeg skal lese i vers 3-8. Dere vet at når troens ektighet blir prøvet, så virker det tålmodighet. Men tålmodigheten må vise seg i moden gjerning, så dere selv kan være modne og helstøpte, og ikke stå tilbake i noe. Hvis noen mangler visdom, skal han be til Gud, han som gir alle rikelig og uten anklage, og den skal bli gitt til ham. Men han må be i tro, uten å tvile. For den som tviler er like en bølge som bølger på havet, som blir drevet og kastet av vinden. Det mennesket må ikke tro at han skal få noe fra Herren. Han er jo en tvesinnet mann, ustø på alle sine veier. Det handler om å gripe den troen som Guds ord viser oss, og holde fast i en tillit til Gud. Så venner, fortsett å be, fortsett å søke, fortsett å banke på, og det skal bli lukket opp for deg. Halleluja. Ja, Jesus sa det. Be, og det skal bli gitt dere. Let, og dere skal finne. Bank på, og det skal bli åpnet for dere. For hver den som ber, han får. Den som leter, han finner. Og den som banker på, skal det bli åpnet for. Ha tro og tillit til Gud. La deg ikke rokke av tvilerens sendebud der ute. Søk Gud i ordet og i bønnen, inntil troens klare morgenlys når inn til ditt hjerte. Våk i dine bønner med takksigelse, som om du allerede har fått det du ber om. Hold din munn lukket på tvilens ord. Ta dem aldri til din munn. Gjør tvilen til den verste fiende. For vi spiser frukten av våre munns ord. Det er skremmende og trist når kristne ikke forstår at deres ord er inngang for godt eller vondt. Du får det du sier, og du blir det du sier. Salomos ordspråk, kapittel 18, vers 20-21, sier: En manns behov blir mettet av frukten av hans munn. Med grøden fra sine lepper, altså ordene, blir han tilfredsstilt. Død og liv er i tungens makt, og de som elsker den skal spise frukten av den. Død og liv er i din munn, og du får det du sier ut med din munn. Taler du sykdom over deg selv, så får du sykdom, for du spiser frukten av din munns ord. Taler du helbredelse over ditt liv, så får du helbredelse. Tal tro inn i alle dine situasjoner. Tal tro og snu et hvert nederlag til seier. Ta liv inn i dine omstendigheter i Jesu navn, og bekjenn Guds ord og løfter for din situasjon. Gud er mektig, og han har hørt dine bønner, og han er rik nok for alle som påkaller hans navn. Guds vilje for sine barn er at han ønsker å gi oss når vi ber ham, og han ønsker mer enn dem i verden, viser Guds ord oss, og gi sine barn også gode gaver. Jeg går inn mot en avslutning her, for jeg kjenner jeg er forløst i min ånd. Budskapet er gitt, og det er klart. Gud gjør ingen forskjell på deg eller andre. Han hører dine bønner, som han også hører andres bønner. Men det er hvordan vi hører og mottar som avgjør hele forskjellen. Og jeg vil gjenta Jesu ord her, som står i Lukas kapittel 8, vers 18. Grunn på disse ord, memorer på dem, og se hva Jesus mente med disse ordene. Se derfor til hvordan dere hører. For hver en som har, han skal få mer. Hver en som ikke har, han skal bli fratatt, selv det han synes å ha. Venner, alt i Guds rike erverves ved tro. Du mottar dine bønnesvar ved tro, og du river himmelens rike til deg ved tro. Fra den tid Jesus kom, det var i døperen Johannes dager, så startet en ny tid i troen på Jesus. Jesus selv sa dette i Matteus 11, vers 12-13. Og fra døperen og Johannes dager, og til nå, trenger de seg inn i himmelens rike med makt,
og de som trenger seg inn, river det til seg. For alle profetene og loven profeterte frem til Johannes. Loven og profetene ble oppfylt i Jesus. Derfor står det, alle profetene og hele loven profeterte frem til Johannes. For her var Jesu komme og virke. Her startet alt det nye, når ånden kom ned over Jesus som en due. Når Jesus gikk i dåpens grav legemlig ved Johannes, da åpnet himmelen seg, og ånden fra Faderen kom ned over Jesus. Da som en due. Da bekreftet Faderen og sa, dette står i Matteus 3,17, og se, fra himmelen lød en stemme som sa, dette er min sønn, den elskede. I ham har jeg velbehag. I ham, Jesus, hadde Gud sitt velbehag. I ham, Jesus, hviler nå alle Guds løfter til oss. Ved hans navn, Jesu navn, har vi fått det vi ber om. Ved hans navn, Jesu navn, så har du legedom. Ja, det er ditt som er Guds barn, for du er arving til alle Guds løfter. Og for ingenting har du fått det, og for ingenting skal du gi det videre. Du er forsonet med Gud. Guds velbehag hviler på deg som har tatt imot Jesus som Herre. Ved ham er du født på nytt. Du har Guds rettferdighet i Jesus Kristus. Du er ren i hans blod. Du er helt perfekt i ham. Ta til deg nå Guds sanne ord i dagene og tiden som kommer. Ta til deg den visdommen som står her. La hans løfter fylle din sjel, så ordet kan smelte sammen med troen i ditt hjerte og nå inn til din ånd. Og her blir ordet til nytte, når du hører, så det blir en hjertetro med en full tillit til Gud. Himmelske Far, takk for at du har hørt våre bønner, og at du er med oss, Herre. Ha tro og tillit til Gud. Han hører dine bønner. Han svarer på dine bønner. Men vi trenger å ha mottakeren i våre liv i orden. Og den mottakeren heter troen og ånden og ordets sannhet. Sitter du og hører på vantro, så vil hjertet ditt bli fylt av vantro. Men sitter du og hører tro, hvor ånden og ordet samstemmer i denne troen, da fylles ditt hjerte med en sann hjertetro til Gud. En tro som ikke lar seg rokke når stormene kommer. En tro som forløser kraften i Gud inn i ditt liv. Og det er ikke snakk om hvor stor tro du har, men om troen er sann. Og her, som Jesus sa, er bare et lite frø nok. For når du vanner dette lille frøet ved å gi Gud ære, da vokser det inn i livet ditt en tillit til Gud. Når Abraham stod og telte stjernene, så vokste hans tro til Gud, i det han ga Gud ære. Og her er forskjellen på den som mottar, og den som ikke mottar fra Gud. For forskjellen er hva vi hører og tar til våre hjerter. Tro handler om tillit. Abraham hadde tillit til Gud og Guds ord. Han trodde Gud, og det beregnet ham til rettferdighet. Ha tro og tillit til Gud. Han har hørt deg. Og han har gitt deg det ditt hjerte begjærer, når du ber etter hans vilje. Men hør ordet og troen, og stå fast i denne troen. Og vit dette her, at Gud gjør ingen forskjell på deg eller noen andre. Og han er rik nok for alle som ber ham. Halleluja. Priset være Herrens hellige navn. Gud velsigner deg rikelig i Jesus Kristus der ute. Jeg håper du fikk noe ut av den talen her. Jeg håper at det at vi kan komme ut i denne rike velsignelse som vi har i Jesus Kristus vår Herre. Så vi sammen kan spise fruktene, åndens frukter, av en tro som Gud legger i våre hjerter. Gud velsigner deg rikelig i Jesus Kristus, så jeg er snart tilbake med mer. Amen.